I et innlegg i Aftenposten 29. november 2012 så omtaler stortingsrepresentant Bent Høie styre og ledelse ved Helse Sør-Øst som ansiktsløse byråkrater, og videre at helseministeren har ikke gjort noe annet enn å forsikre Stortinget om at hun hadde full tillit til at Helse Sør-Øst hadde full kontroll. Videre fremmer også stortingsrepresentant Bent Høie et krav for helseminister Jonas Gahr Støre på vårparten om en uavhengig granskning av Oslo Universitetssykehus. For noen dager siden, på Hodd sine nettsider 25. november 2013, står det imidlertid: «Jeg har full tillit til at de mange prosessene sykehusene og helseforetaket har igangsatt og planlegger, er tilstrekkelig for å sikre hovedstadsområdet et godt helsetilbud.» Høie slutter seg dermed til tidligere helseminister Jonas Gahr Støre sin plan, og avviser nå at det er nødvendig med en granskning av Oslo Universitetssykehus. Det er positivt at Bent Høie nå har snudd 180 grader, men hva er det som har endret seg det siste året som gjør at Høie nå avviser en slik granskning og slutter seg til Støres plan og ikke minst foreslåtte tiltak? Statsråd Høie. President, igjen, svaret på spørsmålet knyttet til forslaget fra opposisjonspartiene den gangen i desember knyttet til uavhengig granskning har jeg svart på de forrige spørsmålene. Når representanten refererer til interpellasjonsdebatten som jeg hadde med Jonas Gahr Støre om dette spørsmålet i februar i år, så er jo min hovedkonklusjon i den interpellasjonsdebatten at helseministeren må sette seg ned rundt samme bord som Helse Sør-Øst og diskutere de konkrete utfordringene knyttet til situasjonen i hovedstadsområdet, både ved Oslo Universitetssykehus og Helse Sør-Øst. Det er jo nettopp det jeg har gjort de siste ukene, ved flere anledninger, og oppsummeringen av det arbeidet ble presentert i begynnelsen av denne uka. Det innebærer at det nå er et konkret arbeid på gang, knyttet til hvordan jeg skal øke kapasiteten, både i Oslo Universitetssykehus sitt område og i Ahus sitt område. Og det er gjort et konkret arbeid når det gjelder å få undersøkt de unaturlige dødsfallene.